Filma det. Vi er nå på Sterns Wharf, og vi synes det der er så stilig. Den pelikanen der, eller hva det nå er for noe? En pelikan. Ja, det er en pelikan til deg. Det er farfar. Vi er her på, vi holder på og skal ta sett opp til Movie at the Wharf. Det skal være en filmkveld her i kveld, hvor han skal vise Shrek i solnedgangen. Fikk han en fisk? Se! Mannen, og han kaster ut fisken. Det var som sagt denne fuglen som vi syntes var så spesiell. Fordi at han har sånn Donald-fota. Ja, og de ser ut som flaggemus. Og se, han kommer rett mot oss. Nei, går han rett forbi oss. Flaggemus. Kul. Vi har litt flaggemus-vinger. Så det er kjempefint her, men det er veldig overskyet her i Santa Barbara akkurat nå. Han ser jo på utsikten. Ser han på utsikten, ja? Ja, ser du ikke det? Ja, han var fin utsikt. Nå prøver han seg på meg. Tror du det? Han så jo på meg. Så snart så skal han vise film her. Skal vi ta og gå og kjøpe popcorn her? Ja, kom og se. For popcorn selger de der. Kom da! Og det her er Sterns Wharf i Santa Barbara. Ja, kom, mamma.